Lisbeth Berg Hansen fra Nordland, som bes gjøre seg klar. Vær så god. Kamerater, Arbeiderpartiet en del av en internasjonal bevegelse. Vårt arbeid for fred og rettferdighet kjenner ingen landegrenser. Det sies av og til at det ikke spiller noen forskjell hvem som styrer i utenrikspolitikken, fordi det enighet om de lange linjene. Og det bra at det enighet om NATO og EØS. Likevel det grunnleggende forskjeller mellom oss og høyresiden. I bunn og grunn handler det om hva norsk utenrikspolitikk skal være. Skal vi dilte etter de store og mene lite og forsiktig, eller skal vi tenke selv, ta standpunkt og være en aktiv pådriver for internasjonal endring? Vi har vist at vi tar ansvar. Vi har satt nordområdene høyt på den internasjonale dagsordenen og skapt et klima for samarbeid framfor konfrontasjon. Vi tar ansvar for EØS-avtalen, men også for å skape et handlingsrom som vi bruker til å forsvare de grunnleggende kjørereglene i norsk arbeidsliv. Vi har gått i front i NATO for å trekke alliansens fokus tilbake til kjerneområdene, og vi har arbeidet aktivt for å gjøre FN sterkere og mer samordnet i sitt arbeid for fred og utvikling. En blå-blå regjering ville aldri tatt initiativ til konvensjonen om klasevåpen, som har reddet tusenvis av menneskeliv. En blå-blå regjering ville aldri gjort anstendig arbeid til en hovedsak i utenrikspolitikken, eller tredoblet støtten til ILO, den internasjonale arbeidsorganisasjonen. Den ville aldri tatt initiativet til å løfte saken om en verden uten atomvåpen og arrangere en konferanse om atomvåpenes humanitære konsekvenser. Den ville aldri sørget for 1% av BNI til utvikling, eller har gjort rettferdig fordeling til hovedsak i utviklingspolitikken. Den ville ikke tatt en ledende rolle for å motivere partene i Midtøsten til å ta nye skritt mot forhandlinger. Jeg tror heller ikke en blå-blå regjering ville arrangert en stor global konferanse om diskrimineringen av lesbiske, homofile, bi- og transpersoner, slik Norge og Sør-Afrika gjorde så sent som i forrige uke. En blå-blå regjering ville ikke valgt å stille seg helt i front i arbeidet for den globale kampen for kvinners rettigheter og mot konservative familieverdier, innskrenking av retten til fri abort og kvinners rettigheter. Tvert imot vet vi jo, som Annike nettopp sa, at en blå-blå regjering vil gå i feil retning på dette området, og det det alt for mange land som allerede gjør. Vi skal ikke dit. Kamerater, på dette landsmøtet har vi anledning til å bryte en av de siste skansene for likestilling i Norge. Også i forsvaret det mange som har ment, som vi så i filmen, at denne jobben passer nok best for menn. Etter mange år i forsvarspolitikken har jeg lært det stemmer rett og slett ikke. Dagens forsvar krever et mangfold i kompetanse, innsikt og forståelse, som på ingen måte bør være forbeholdt menn. Tiden inne for at også verneplikten... Tiden inne for å ta dette valget. Tiden ute. Kamerater, det stor forskjell i utenrikspolitikken. Det viktig at vi fortsetter å styre. Vi har en stor agenda å bringe videre. Takk.